Endelig tilbake. Ferrari BR har ikke startet i løp siden mai. Nå gjør han comeback i Kniksens æresløp. Vi har brukt veldig lang tid på. Nei, altså for min del så har det jo vært jævlig kjedelig. Jeg mistet jo liksom både Global Republic som røykte ned på samme tida som han her ble skadet, og det var jo to hester jeg hadde forventet meg mye av i år, og når to sånne plutselig blir borte på en gang, så er det klart at det er en jævla nedtur, men jeg har vært med sporten så lenge, og jeg vet akkurat hva det går ut på kort vei der fra himmel til helvete når vi driver med det her, og men nå har jeg jo Ferrari, han er hel og fresk nå, og vi har brukt veldig god tid på han og for å trene opp igjen, så bare han holder seg hel og fresk og fin, så kommer han til å ha mye å hente, det er jeg helt sikker på, så det må vi bare se. Vi må bare se videre og jobbe videre og prøve å få det beste ut av det. Hesten har imponerende 17 seire på 21 starter, og selv om denne sesongen ble en nedtur, har ikke Per Oleg noe mindre tro på en lys fremtid for Ferrari BR. Er han på topp og sånn som han har vist tidligere, så har han jo bevist hvilken kapasitet og det han innesitter med. Så den er jo ikke noe dårligere nå enn han var før han fikk den skaden. Det har jeg ikke noe tro på. Jeg tror kanskje at den her femårssesongen, at i det hele det først ble feil, at det ikke har vært så gærent for noe uansett. For nå har han fått en sesong med veldig mye trening og slept og kanskje hive ut mot de verste nå i år. Og sånn, så jeg tror vel kanskje sånn summa summarum at det ikke er helt mørkt, selv om sesongen for så vidt har vært ødelagt, for å si det sånn, på en måte. Etter lørdagens løp venter mest sannsynlig en ny start på norsk jord, og skulle alt gå etter planen, går det mot løp i Frankrike i vinter. Han har jo rotet seg bort i en 2-3 sånne gruppe i en løp her som han ikke har vært blant de tre beste, og det er klart det kan være noe løp der borte som kan være interessant for nå, og uten å møte de beste der borte, så får vi se. Vi tar et skritt om gangen, men jeg håper og tror at han har den utviklingen som jeg føler han kan ha. Og det er vel stor sjanse for at Line blir med hesten der borte, sånn som hun har hatt hjemme her, og følger han opp der. Så hun vet jo hvordan vi trener nå og det der, og hele opplegget. Så jeg må, selvsagt så kommer jeg til å reise dit og eventuelt gjøre et jobb eller to men før han skal starte og sånn. Så får vi ta det derifra, og hvor han skal oppstalles og sånt, det er ikke noe som jeg har finnet noe ut av enda, men det finnes vel flere alternativ der borte som han går an å få plassert i så fall. Er du kusk i Frankrike? Ja, det kommer jeg til å være. Det er ikke noe grønt å bruke noen franske kusker, det kan jeg ikke gjerne selv.